Så det å legge til rette for at sola kommer ned i Rjukan, det er det alle har ventet på, den offisielle åpningen. Han er den i Norge som kan mest om lys, tror jeg. Sola, den er en sjelden gjest i dalen vår. Her i fjellen er det fjellene som rår. Har du nått den blitt først den neste år? Vi også har Bård Vestgaard fra Devotech. Geir Olav Lurås fra A til Å. Olav...